Da jeg faktisk hjemme i Kristiansund igjen noen dager, og det kjennes jævla digg å bare komme inn i garderoben der jeg har vokst opp. Så jævla mange gode minner oppe på veggene her. Faktisk, hengt der så lenge. Jeg fra første NM-gullet mitt. Skalla 15-åringen der da, og gikk inn. Bra greier, ass. Fire dager hjem, og så er det rett til Finland og trene med finske landslaget. Så i dag er det vel rundt, jeg tror vi har litt i underkant av 6 uker til World Qualic. Så nå begynner kjøret, ass. Shit, det digg å kunne springe igjen, ass. Styrkeprogrammet i dag. De dagene jeg er hjemme, nå skal jeg bare kjøre fysisk økte, det vil si utholdenhet, styrke og syre, eller sirkeltrening, da. Og så er det fullt kjør på brytemata fra mandag av. Very nice. Til speilet har jeg kjørt biceps-curl foran siden jeg var 14 år. Så det er nesten nostalgi også her å køle. Det er ordentlig opprykket her. Skal filme en ordentlig syreøkt. Lage litt content til bror. Og jeg skal ha det jævlig inn i det her. Og så skal gutta filme da. Lars i spissen sef som stiller opp og ordner content til oss. Og det her tror jeg kommer til å bli helt konge altså. Deilig avkobling, fisketur, nydelig vær, Kristiansund, gutta. Har det greit, vi? Ja, fint. Munkholm alkoholfritt øl på en lørdag. Det er ikke dumt, ass. Det er deilig å gjøre noe annet enn å trene. Sånn til å bis. Det er jævla snukken. Det er skummelt. Litt bål vart da. Yes, turen går til Finland. Første treningsleir siden jeg har blitt frisk. Venter på Gekken nå. Vi reiser bare han og jeg. For å trene med finske bryterne i min vekt. Som blant annet har femteplass i OL å skilte med. Så det blir en god uke. Så det er viktig å lade opp med litt tomme kalorier. Det er søndag, kosedag. Så er det bare å vente på at treneren kommer.
så blir det nice. Du har... Og det er vloggen. Dette er vloggen. Da er vi i gang. Snakkes. Får vi se litt knallet som stopper. Det er bok du fikk av mor der. Jeg fikk Hitler og Stalin bok av mamma. Det var ikke bra det. Hva er det han kom da? Det tror jeg er en biografi om Hitler og Stalin liksom. Og hun syntes det var midt i blinken for meg da. Flyr han seg her bak der. Det er sikkert litt lærere av det, men... Nei, usikker. Får ta neste flytur. Ja. Samlingen har vært litt lenger enn vi tenkt, så det har blitt jul igjen. En gammel 12-hund-legende som har fått statue der. For lang og trofast tjeneste. Da er vi her. Bare å komme seg på ball. Yes, fremme i Helsinki, treningsleir. På det olympiske senteret her. Her er hybelen min. Jeg skal bo i en uke. Kjørte en lett økt i morges med litt sykkel og tøying for å få gårsdagens reise ut, og så er det rett på matta nå etterpå, så det blir knall. Været er litt sånn småkjipt, men vi er ikke her for været heller, så det får bare vær. Så. Yes, det er bare å komme seg på hesten, ass. Det er jo sjelden koseligere enn man gjør dette selv, så nå har jeg kjøpt meg en boks med croissant-deig og prøvd å lage croissant-er. Fikk 100 porsjoner med mat her, da. Bare om dobbelt kjøtt. Fikk dobbelt tallerken. Da avslutter vi turen der den startet. På flyplassen. Helt enorm treningsuke faktisk. Så nå blir det noen dager hvile, og så er det videre til Danmark for ny samling. Kjør!
Danmark. Hei, Morten! Tre mann på en nydelig etteroms her. Etteroms? Etteroms? Hva er det der? Shit. Det blir en bra uke. Røff uke. Og etter første bryteøkt, jævlig sent ut. Tenkte å gå i stedet for å ta bussen. For da tenkte bussen går ganske sent, 10 minutter før trening. Men nå har jo bussen kjørt forbi meg også, så nå er det siste man inn i halen. Håper jeg får se litt på det. Det er delt opp i to grupper. Lette partiet opp til 77 kilo, og så tung partiet opp til 130 kilo. Så jeg håper jeg får sett litt på Morten og Jura og gutta nå. For da skal dere få se hvor jævlig jungel det er innpå der, altså. Dritvarmt, høy luftfuktighet, og 100 svette gutter og menn som prøver å kaste hverandre i veggene der. Det blir fett. Direkte dupp på linsa, ass. Fy faen. Chat, gode boller, kakao med softies. Det er så rart, det er så mye ord som ikke vet hva som blir godkjent, ja. Så neste tur prøver vi bare noe. Ja, det er det som jeg må bare prøve det, jeg får noe sånn tull, ikke sant? Mens på brett, så må du sånn vite hvor det er, før du kan sette det. Altså, du setter ikke opp et eller annet random ord som ikke du har hørt opp før, da. Så morgendagens. Glasvasken er ferdig i dag. Litt håndsoppe og kaldt vann. Enkelt og greit. Søndag på samling. Hviledag. Hviledagen holder selvlig. Da blir det alltid en liten treat. Cappuccino. Ingen cappuccino etter 12, sa Exo. Da er vi full potte i dag, ass. Da er vi klar for siste økt. Så slår det av lyset. Rett! Altså, fucker vi av. Grav deg t-skjortet da, kompis. I skogen er det også allmenn tilgjengelig. Der med offentlig ærlig lov at urine her går over grensen. Sugen på den jobben der, eller? Jeg tar den. Tilbake i Norge. Liten restriksjonsøkt etter en av den røffe dager på treningsleir. Klarte å dra opp tricepsen, ass. Det er gammel skaden fra tidligere i år som fikk seg en ny smell. Så skal jeg til fysio nå. Sjekket opp med ultralyd og litt sånn. Og så må vi bare se hva som skjer, ass. 3 uker til OL-kval.